for deg og fint du kommer. Så er det sånn, så du har rørleggerne bruker til å legge... Kan du ta på det? Den var litt skummel. Ja, så litt alien, det er en parodi på den. Over hele verden. Engelsk TV er det. Ja da. Vi har vært overalt.